God morgon og hjertelig velkommen til dette møte i Ebenezer, netvarsbeiamøte, da Palma morgon. Vi får begynne ved å synge, sangen som Jesus nærkar av hjørne vær. Han nummer 521. Ja, god morgon, og en finner hjertelig velkommen av møte. Vi sender beinløs ur Ebenezer, og vi er fein om at to heimatsjøkkersjoven kan være vi okken her i morgen. Dette Palma sunnudager som var nevnt i Jóhannes. Dette første dager i påskavikene. Og jeg vil fein sammen vi til kunne lese og lite brot ur Matteus Evangeliet, og vi leser ur kapittel 21 fra vers 8. Ta i nu narska av Jerusalem og kom til Betfake vid oljefjallet, sendte Jesus 2 lærersveinar av sted og sier vittar, fær inn i bygdena, som point fram av 4 tikoner. Her skulle tid vita sama finna asen, bonte og filkjater, løyse deg og løye deg til moin. Sier onken ega vittikon, så skulle tid sia at herran hon tarva deg, så skal han vita sama leta deg.
Hetta hente for at han skulle genga ut som tale er vi profeten og sier vi døtter Sion, hikk konger hun kjemer til tøyn, spekfører og rujande av asne av file trældyrsins. Lærsveinar får så av sted og gjør det som Jesus har sagt vidt her. Tar for etter asnen og filen og løtte klei sunni av deg, og han sette seg om han av deg. Og fjölden av følelsen og brøtte klei sunni av veien. Annars skåre grøynar av trøven og strøttet her av veien. Følelsen som gikk undan og at han har røpte Hosianna, soner Davids, signar være han som kjemer i navn i Herrans, Hosianna og hattene. Hetta er, som vi nevnte innløyningen til påskavikene, en fagnaver dæver, for Jesus var kommet til Jerusalem. Han visste vel hva han var kommet til, og det var en ulmande stemning i røysene, mittlen fariseerne og høvespresterne, da når Jesus kom inn. Så vi tar høtte nekk for 3 av Jesus. Og vi kjenner røysene søvner. 4 dager søytene, ta hei Jesus sammen vi sine 12 lærersvående søgneste måltøyen, og frutja dagen, 5 dager søytene, var Jesus krossfester. Vi pleier sunnumorgon her i Ebenezer, at her var breibrøding og minnast Herran og det versk som han gjør det fyrir okk. Og jeg vil også når vi tog samband og slipper å lese samme vittikon ur 4 Korintbrev, og det er kapittel 11, og vi leser fra vers 23. «Tu jeg har finnet fra Herran om det, som i øsne har lært tikkon. Det er nått når Herren Jesus var svitjen tok han brei, takka jeg, breita og seie, hette er lika mot som giver vere for tikkon. Gjer i hetta til minni og meg. Somleis tok han øsne kærligen etter kvöldmåltøyna og seie, hesen kærliger er i nudje sottmalen i blå og munno. Gjer i hetta så ofta som tid drekka det til minne og meg. Du så ofta som tid eda hetta brei og drekka henda kærlig, kun gjøre til deg Herrans inntil han kjemur. Tann som tog etter breie, eller drekker kærlig Herrans overdia, vil sikker for lika med og blå i Herrans. Hvert menneske røyner seg sjålt, og etter ta så av breien og drekker kærlig. For han og etter og drekker domgivelse aktar han ikke etter lika med. Henda kvöldmåltøyen er nevnt begge i Matteus evangelium, Markus evangelium og Lukas evangelium. Og vi leser om det også her i 4 Korintbrev, hver Paulus minner. Og i hesten brevnen sier at de som er i Korint, de har kommet røringer og de skilte ikke ordentlig henda bådskap. Og Paulus følte han tørr for å få stedfest hva det er det snur seg om. Det har vært 13 til bors. Jeg skal ikke si mer om dette, men helt til sånn myndene ut. Det er veldig grøtt hvordan måltøyen fører fram, og en øymynd til hvordan ønstekken kommer fram om hvordan det sitter og hvordan det er. Vi tar jo målinger, kjente målinger, Rembrandt til å male målinger, og vi tar også lokale kunstnere som har gjort mindre av hvordan kvöldmåltøyen er. Og vi er anvendt om hvordan det ganger fyrir seg. Og vi leser reglig hese skriftbord. Men det er alltid en vantse, da man gjør nega reglige. At det blir en vane, det blir en ritual. Vi seiler mannagångt, og det kan bli øyelig stedbundt. Og det er ikke maten som vi gjør det på. Det som teler er minnene. Det er breie og det er vøyne. Minner om Jesus krossfestan. Og det minner òsne til om at du er blevet en frelstor syndar. Senast det er han var òsne ved prekk om etter, kanskje òsne her i Ebenezer, at det er maten, eller det er vi minnast som teler. Ebenezer har haft nærm så mange ganger i nekvar om hvordan vi gjør breibrødingene. Og så kom hesa tøyene
hva vi så gjør det brøytingar. Og vi tar ikke mer enn gjørst reglige brøytingarna, at vi tar bråte breie og korset i bakkar og korset ut av bår. Viken etter så var ønsken samkomma her i Ebenezer. Maten brøytest, minnene brøytast ikke, årgods brøytest ikke. Maten som vi gjør, det må ikke hava hasett, men det at vi kommer sammen i en felags anda og tega av minnene. Vi kjenner jo også til dette troborne som ute i heime, hvordan vi tar kunne saunast om minnene som vi tar. Vi tar sjåmenn som til skips, som gjør at det var svinnhått. Familier eller anstaklingar som i utleggt, eller ferast. Alt innrattar vi til okken etter de omstøvene som vi tar. Og det som vi i det. Og vi sitter heima ved hus, og kanskje anker hever brei og vin, tjadikon. Og vi minnast Herren. Og vi tar jo dette lyftet som Herren hever givet i okken, at her som 2 og 3 i sauna, skal han være midt i mittel okken. Så let okken hava dette fremst, i hoan her i morgen, at Jesus døyer, Jesus røys opp, og han lever. Og vi tar en livande god, som hever ahoa i tøyne løyve, som hever ahoa og er samband vi til. Og han hever givet der, hesa veløying, om at herka av vinn og brei 4 at minnast. Hetta brotet som jeg leser nå ur 4 Korintbrev ofte analyse mittlokkere, men kanskje at det sørste 3 ørentene jo ikke alltid lykka ofte analysen. Men jeg må inn til selv at den 17. parsen øyelig nær tenkter at de 4 parsen. Da det blir personligt. Da det to og jeg som blir en pastor av Jesu. Så her stender at først menneske røyner seg selv, og etter det så breien og trekker av kjærlisen. Og dette en hjelp, så løsner at den vanlige breibrådingen, maten vi gjør det på, ikke skal bli en vane. Det skal være et personligt samfunn som vi har ved Herren. Vi skal ta av minnen om vi djupere viring, tyknalige og vi ærefrykt, og vi kærleika til hver annan. Og hvordan kunne vi ta om vi ikke standa rett for Herren? Vi tar en framutja rett å kunne komme sammen, noe som vi øyer vir. Minnene en kærleikjottan til han har fortapta mannaat, og som vi hesun offre, vi hesun verste som Jesus gjør til av krossen om. Hiv kjept okkon leiser, kjept okkon til et evigt liv, sammen vi honom. Så let jeg okkon nå her i morgen, her som vi dere støtt, heima til tikkon, her i Ebenezer, takka Jesus for det fullgjørte offre, og i felagsanda og karlaik takka for minnene. Fær vi koma framfyrt her i morgen, her som vi dere, og vi takkar deg for at vi kunne møtast. Vi takkar deg for at vi kunne være sammen gjøkken milon, og vi vet at her, at du vi ødlun, som sammen om årtrykke og feir. Vi ber deg av en seljan hatt at minna okkon og til stora verskut du gjørt, til at du offrer deg selv, at du fører opp av krossens tre, og at du døy av krossens tre, du var gjeravur, men røys opp at vinna sier i deg. Og vi takkar deg feir, for hese minne som du giv i okk, for det breie, som tegjen opp at det likam som var brått. Og vi takkar deg sommerløys, for det minne om vinne, gå feir, som omboa blåtøy som rann av krossen, som rønsa i okkom fra atlare synd. Vi ber deg om at du framhaldande vil signa dette møte som vi tar her i morgen. Signa du Ingvard og legg du årtøyt i munn hansara.
og signa sangen som vi tar. Vi ber til sommer som at du vil være vi i sunnudagsskolen som verer Aftaná. Amen. Vi synger en sang at rett. Ingvard kommer til å tale til dere. Ja, vi får synge sangen vi altare være og lampe i så nummer 500 og 4. Ja, framhaltande god morgon og en affär velkommen og møte til okken her i Ebenezer. Vi skal fære at bli oppe av Jóhannes 12, og vi skal fære lesa og hitje etter hesson merkestenen, Palma sunnudagin, og jeg tror avverst har man fyrtjøkken skriftene, alle hese merkestener som i Bibelen, som vi leser om, særlig vi tøyene til Jesus være folk. Der har sånne røtter lengt atri i mentan, lengt atri i Gamla testamenten, og her kommer sånn det heter til sin rett, hvor man sier at årgods forklarer årgods. Det vil si at ved skriftene kan man tøya og skilja hva det blir sagt, og hva meningen at han fyrir det som henter.
Palmasundag en øyla spennende det og jeg hadde selv at hans søvan som vi har her i skriften omedelig spennende. Og hon blir ännu mer spennende om man får lyde sin til retter og kanskje hikker etter tveimån hendingen som djeva hesson det noen kanskje en større merskning, eller djeva hesson mottøk av Jesus i Jerusalem en større merskning. Vi husker særlig om de hendingene som hendte i Betania, den første og Jóhannes 11 som vi sutja ta Jesus ryser Lazarus opp. Hending ekvelia vøker, og hon en mynd kanskje i okkon og på frelsuna, at Jesus hever en karlaga til okkara som røkker langer enn deia, og at han kan gjøre det som omøvligt. Han kan frelsa det som deitt. Den 17. hendingen i reisen i Betania, og henne finner vi i byrjan av kapittel 12, hver Maria salvar Jesus, Maria syster Lazarus. Og hendingen talar til moin i gosser som en tilbyan utan grenser, og heter en mersking på troarliv. Og så igjen kommer hendingen som vi sutja at Jesus røyer inn i Jerusalem, som en hending som utløser nære tankar og hjelper å kunne skilja at Gud han oppfyller det som han vil lova. Det vil si her sutja vi hvordan profetiene vil åpne i fyrir okken. Vi sutja det som Gud har sagt lengt at vi tøyene til hente, og ikke bare i nøkelunda formatet, men nere i små luter. Så det dere først hitja, og jeg skal bare greia fra oss i hendingene, ta Jesus reiser opp Lazarus, hun ekkelig kjent, så tipper jeg oss ikke å slå opp, jeg får ikke lese noe. Men det det som fyrir fram, og Jóhannes 11, at Jesus kommer til Betania, og han reiser hentan mannen opp som han elskar, som Lazarus. Og hendingen særlig, ikke tog at Jesus heier fyrr reist folk opp fra deion, vi vet fra Lukas 6, at han reis sonen til Antje opp i Nain, og vi vet eisne at i Lukas 8 at han reiser opp døtter Jairusar. Men hesefer reiser han en mann opp som deier i 4 dager. Så her noe som langer, noe som skapar større undran, og det ikke underligt at urslet eisne en undran til folken. Det stender i Johannes 11, vers 45, her stender dette, nekver av jødenon, og komne vår til Marie, og hadde sett det som han gjør det, kom nå til trygg for ham. Det vil si, en fjöld eller en bølgur kom til trygg. Men så sutja vi, og i til neste versen, vers 46, her stender man nekrer av taimon for å sted til fariseerne, og søtte taimon til som Jesus hei gjørst. Og framhaldande sutja vi i vers 3, at nå byrjar tar leiande i Jerusalem å letja planer, og det stender her, fra tog deie, løtte tar opp ra om å drepa ham. Og leipa vi så inn, og i Johannes 12 og vers 20, så vil en vimersking sagt her, det stender at høvdsprestene ralet å ta om å drepa Lazarus vi. Det vil si, hese som kunne reise opp, og så prekven i at han har reist opp, det skulle utrotas. Og årsøkjen var, som vi eisen leser i Johannes 11, og at det stender at folk begynte å trykva. Det vil si at Satan begynner å arbeide, han begynner å ta borster det som prekve, og på at han det som han En øylig makt og en øylig kraft som virker enn i det, og i sin heime, at ta bort det som så, at ta bort trykv. Det vil si at mennesket ikke setter seg lyd av Herren Jesus Kristus. Men i kontrast til dette, og hese ra, til hese høvdspresten, så sutja vi ut til neste hendingene, og i Johannes 12, vers 1-11, hette at Maria salvar Jesus. Og til kjenner søvende vel, men tørver ikke å lese henne, men jeg skal bare lese okkur som stender ærastane, for eksempel i Markus evangeliet om hese hending. Her stender dette i kapittel 14 og vers 8 og 9. Og Jesus sier dette, han sier at hon gjør det til hon kunde, hon salva i lika mot framan undan til gjerarferna. Sannliga sier til hon, alla stani atlan heimen her evangeliet vil pratika, skal eisne til og hon vil gjørst vil omtala til minne henne. Det vil si at henda kvinne hei gjørst dette, tog hun gjør det framan undan, sier Jesus henne. Avverst, leser man framhaldande og kommer til vers 20 i Markus 14, så stender at det var en av lærersveinen, Judas Iskariot. Her stender han at han får til høvdsprestene å gjøre han
og i valgtarra. Det vil si hende hending at hendan kvinnan hei givet hesa salvo, eller hei salva Jesus, og i hans egen spilt hesa pengar av Herran Jesus Kristus, det var det som fikk hans byggar av flåte iver, og han sveik Herran Jesus Kristus. Og i Matteus kapitel 26, hva det omtaler det som og hendisene, her stender i vers 8, at lærersveinene, altså det vil si hiner, som så hetta var i ytler, og søtte, hva skal hende en bortspilling til? Det vil si, eisen hiner etlov som vi suttja, som er fylkesveiner hans, og som vi vet av være størlige brukter, seitene, var eisne misnøkter. Der så at jeg får en bortspilling her. Dette kunne være brukt til det fatak og hele det. Men her suttja vi ena kvinne, og i som bølgen, som har fæta neka, som har se neka, og har fengt til at hesen Jesus Kristus, han skal dødja, og han skal ryse opp atter. Og avverst, hvis man fer i jøkken Matteus evangeliet, så ser man at Jesus har sagt av flere fer vi lærersvenner syner. Han sier da, første fer i Matteus 16, vers 21. Her sier han byrja at gjøre lærersvenner syner kunnot at han skulle fære til Jerusalem og loja negv av hinnen eldste og høvespresten og hinnen skriftlærde og være dripen og ryse opp atter 3 dagen. Han endertekker dette atter og i kapitel 16. Og han sier det atter i kapitel 26, som til verset, som vers 2, og i til samme kapitlen, hva det stender at lærersvenner var blinder ytler. Det har sagt i vers 8 det vil si, han har jo sagt av bant fram han undan, at her reagerer på det her. Her har han sagt, tid vite at om 2 dager porskjenar, tar vi menneska sånn given opp av være krossfester. Det vil si, her var ein som hei fæta hetta. Etter mynd om min løyve på troarløyve. Gossi hei fæta da? Jo, hun lustai. Hun lustai, og hette den største trobelagen som vi mennesker hava, vi tåsa mer enn vi lusta. Men hun lustai etter frelsaren hon, og hun sa hetta for å henta, og hun godtog det. Sjalt om kanskje man kunne huksa, nei herre, hatta måste du ikke gjøre, hatta må ikke henta. Hun godtog det som han sier, og så regerer hun på det. Hetta var hennar troarløyv. Og hun arti han. Hatt er mynd og på akkurat troarløyv. Og vi hesson kommer vi så inn i Jóhannes 12, og vi kommer inn i hesa tøyna til Jesus røyer inn i Jerusalem. Dette ble lyset av Ottmar fra Matteus evangeliet, men her sutja vi kanskje en av søy av tøy, og jeg kan huksa meg at spenningen hever og medalja storer. Det stender i Lukas 3:15 at ta et omtaler i Johannes døypare proklamerer om Herren Jesus Kristus at det stender at folk gikk i vantan. Det vil si at folk vantar at nå får kjøtt Messias å komme, og de kom til Johannes døypare og spurte om han var han. Jeg kan huske meg at nå hese monk gjør Aftaná at hesen Messias som hever gynnsi av hjørni, og han hever fortalt dem at han han som God hever lova og som skriver over og i profeten at spenningren og vantanen hever i enda større. Han kjente teologren Sir Robert Anderson, han utlegger Daniel 9, vers 24-26, som tåsar om hesar halv fjersvikenar, heter roknestikke som man kan rokne ut nær i han for å komme. Vi vet at det stendig greit i vers 25 i Daniel 9, at fratøy at året gonger ut at reisa i Jerusalem atter og bytja til av 9, til at vi får en derfesting som færen, det har vi sagt. Jeg vet ikke helt sikkert om alt, som man sier, ganger opp akkurat opp av dagsdato, men det har vi sagt at dette hendte i år 445, og så fer man hetta roknestikke som disse 93 vikenar, som sagt å være 330 dager hver vika, og så vil det rokne ut, og så får man hette store dagertallet, og jeg skal ikke tjea det kan vitt, men det blir et visst åramal, og hesten her, Sir Robert Anderson, har roknet ut fra at ideen at bøyene kom ut av Jerusalem skulle bytjast, og til en dag han tekket av roknestikket på hesar 93 vikene, og det fettler akkurat av hesar tøyene, til Jesus Kristus røyer inn i Jerusalem. Nå, man kan sitta seg ned og hitje til som går alt dette stemmer, og det ikke tøy til å føre ned i detaljer, men dette peker at det var en stor vantan. Folk var spent, nægget for å hente. Og
Lukas kapitel 9, ta Jesus sier detta i vers 41, han sier, ta han kom ner og sa stegen, græt han om han og sier, heie til eisen til vita, så ikke fyrna hesum deg i tøynon, kvæt og ter til fri. Og så stender detta, men nu til fjallfri egen tøynon, til det skulle komme at det ta i futsin der tøyner skulle gjøre herverskundan det, og kringsida til og trøntja seg inn av ötlund søyan. Hetta vil eisne profetera og i Daniel 9 at det får vreka og av til at det vreka og så ble Jerusalem lagt og jøye. Så man kan huske at det vil spenninger ta i hesen daver, i hesen merskes daver. Og jeg får lov meg å lese nå fra vers 12 og til og vi vers 19 og Jóhannes 12. Det stender hetta dagen etter, ta i alltid nekva folk og kom over til høgtøyna, fikk at høyra at Jesus kom til Jerusalem, tok det palmagreinar og for ut imot i honom og røpte, hasi anna, signaver han og kjemer i navn i Herrans, konkur Israels. Jesus fann ungt esel og sette seg av det som skriva Øttast ikkje døtter Sion, hikk, konkurten kjemer sitandi av eselfile. Hetta skilte lærersvannar hans ikkje ta vid det sama, men ta i Jesus var våren dyrmætur, kom tæmne i ho at hetta var skriva han, og at her hadde gjørst hetta fyrir han. Fölkje som var i fylkje vi honom vittna i nu at han hei kalla Lazarus ut ur grøvene og reist han opp fra dem deio. Tøy var det eisne fölkje for å måte i honom til det fratti at han hei gjørst hetta tekjen. Fariseerne søtte tak for vi annan til suttja at vi vinna ønske, hikk allar heimren hongur oppi i honom. Henda løtan som hever nekvar merkingar aftur i Gamla testamenten og i til jødske søvne hever vært øyliga tøytningar mykjel, og ikkje minne tøytningar mykjel at nu kommer hesen som gjør krav på å være Messias. Han vant deg. Han rujer inn i Jerusalem. Og lærersveinene, det stender her at her oppfylte et profetiår utan at vite at her gjør det til. Vers 14-16. Og at her oppfylte dette profetera i året som vi sutjer Zakarias 9 som sier dette, gled til størlige døtter Sion. Lat høyras fagnavarråp døtter Jerusalem. Hikk konkurtun kjemer til tøyn. Rattviser han og fotler av frelse. Fatakur han og røyra esle og unkon eselfile. Det vil si, utan å vite til så oppfylte det neka. Det er lukket som fest en råd after i Gamla testamentet som jødene kjente og som der visste hei tøytning til henda dagen. Men hese menn som gjør det visste det ikke. Hetta ble iverørna av gode for å prekva til hesen og det ble prekva utan at kunne motsi at hette hin lova i Messias. Og ikke bare lærersvennerne oppfylte profeter, men eisne fjølten, ta det sinjenda sanje som vi suttje vers 13, de tok opp holmagreiner og for utemot i hånd og røpte hos i Anna, signar vi han utkjemer i navn i Herrans konkur Israels. Etter vers som vi har funnet atter i Salmen 118 og vers 26 som sier hetta, signar vi han utkjemer i navn i Herrans, vi signar tikkun ur huset Herrans. Hesen sankur som vi sunnkjen en sankur som ikke bare er ett vers, men som også har vært flere salmer sammen. Det har røpt hans store lovprøys salmeren, som lukkar som man fer salm 113-118, som er sunnkjen sammen, og ofta var brukt til hesar hatjar tøyer. Og til avverst, hvis man fer atter og gjenta salmen og hygget han versen og rundan til verset som vi siterer her, så ser man til at det har en øyelig stor myndanlig tøytning i det som gonger fyrir seg. Og jeg skal bare lese fra vers 22 i Salmi 118. Og jeg trykker, og er trykker av hvem at hessen sangren har ikke fyrir seg i bakgrunnen. Og til bare til ene verset av sangren som vi siterer i hessen teksten i Jóhannes. Fra vers 22 stender hetta, steineren som tar i bygd og vrek av og våren hotnasteins. Fra Herren under hetta kommet til underfullt og i egen okkara. Hesen dæveren i Herren hev gjørst, let jokken fegnast og gledast av honom. Og Herre frels, og Herre let etnast. Signa over han som kjemer i navn i Herrans, vi signa tikkun ur hus i Herrans. Herren god, og han let være ljøst tja okkon. Bind i hatjar offri og i tovon lyka inn av altarhotnenon.
Tu er god mun, I tatsi til er god mun, I gjer til ståran. Tatsi herran til han er gåur, nøy hansara værer I allar avs. Her sutja vi nekv ting som er nevnt her, som vi sutja for å hente innanfor få av der. Steineren som tar bygde, steineren som tar og bygde og vreka og våren hotnasteiner. Hette Jesus Kristus sjálfur. Han vil offraver, men han vil hotnasteiner. Han nevner hetta I vers 24, heter dævren I Herren har gjørst. Henda løtan, hessen tøymen, henda løtan som han røyer inn I Jerusalem, og som vi løser I Lukas 19, vers 24, hei tu einas vita så ikkje fyrir na hesun deg tøynon, hva du ter til fri. Det vil si at jeg peikar atra av hetta, at det var henda løtan tid hava, at tryggva. Jeg har prekva med, tryggva nu. Matteus 21, som eisen tåsar med seg, som og henting, her sutja vi en reaksjon fra fjöldene, en nye støve. Og til en som man ser en mynte av teimen, en som lærersveinene og eisene som Judas, at de ikke har ordentlig fyllt vi, til det kommer til en skaiva nye støve. Det stender I vers 8-11, og fjöldene av følelsene breidte klær I sunn av veien, andre skår greinar av trøvene og strøtte til av veien, følelse som gikk undan og Aftaná røpte hos Anna sonner Davids, signar var han som kommer I navn I Herrans, hos Anna hattene. Det vil si en bølger gikk framman og en attan. Og så stender det hette, ta I han jo kom inn I Jerusalem, kom røringer I Atlandstegn og til søtte. Det vil si at han bølgen som I Jerusalem, han sier, hvor hesen? Og folk sier, hette Jesus, profeter ur Nazaret og Galilea. Nyestøvan tja fjöldene vær, hette var en profeter ur Nazaret. Underfullt, en deilig fitte mavers fra Nazaret. Ønsken sier, heter han som koma skulde, heter han som skal frelse okkon, heter han som god til å love okkon, heter han som profetene har tås om, nei, heter han profeter ur Nazaret. Og akkurat som de kommer til å lese nyestøvene, så det mange det som kommer til det som nyestøv om Jesus Kristus, Bibelen gå, hun fina livet etter, han en fina moralske maver, nekva gåa firmynter, og så framveis. Men nei, han ikke sånn gods. Etter det som vi vil gjerne prate ut det, det at Jesus Kristus var ikke en bare fitte maver. Jesus Kristus var ikke bare en profeter. Jesus Kristus var ikke bare en av mången som gjør gåa gjerer, men Jesus Kristus sånne gods, som kom inn I enda heim, at frelsa syndare, at frelsa meg og til, og vi trygg for han, så eier vi den evige lod vi honom. Det det som folk skulle komme til, men det var ikke ta nystøvan til å komme til av Jesus sinne. Jesus styrker akkurat dette argumentet enda mer, som vi leser I vers 20-24. Her stender dette, «Nu var nekre grikkar mittlen tarra og kom igjen av tilbya og høgtøyne. Tar kom til Filip, som var ur Betsaida og I Galilea, og bo han, Herre, vi vil ha feien, vi hadde feien vilja se Jesus. Filip får og sier til Andreas, og Andreas og Filip kom og søtte til Jesus. Jesus svarer til Heimon, tøymen kommen at menneskesånden skal være dørmetter. Sannlega sier til konfettler ikke kveitekottene I hjørne og dør, vil best hit ena kottene, men dør til ber til nekvann avvokst. Da jeg leser så søvnene, så virker han da søvnene som om så lengt bort fra handlingen her. Men akkurat hatta noe som rettelig avverst hvis man hikker etter hva det hever ikke fyrer seg framan undan. Jesus hever renset tempelet, han rike handelsmenner ut ur tempelen, til øke som grikkar og folk som ikke var I jødskar at kunne komme inn I, at tilby I, til å være lukka for dem og tog at her var handelsmenner setter opp. Og til å var veldig hetta og grikkene har vilja tåsa ved Jesus om. Og ta I tærne koma, og Jesus sier hetta tøymene kommer, så virker det som om at Jesus sværer dem ikke. Men til just I Jesus at han sværer dem, ta han brukar et åre, tøymen kommen, at menneskesånden skal være dørmetter. Og at det høyre hentet sannsyn, for man ikke tog I kjenne melodien. Han kjenner vi ikke, men vi kjenner teksten fra Salmi 118, som ganger fyrir I bakgrunnene.
Og her hese år fra vers 23 til 26, fra Herren under hetta komme til underfullt i egen okkara, hesen dæveren, og i Herren hev gjørst. Let jokum fegnast og gledast i honom, og Herre frels, og Herre let etnast, signaver han og kjemer i navn i Herrans, vid signatikon ur huset Herrans. Og hetta året tøyme som Jesus brukar her, og ta året dæver som vi finner i Gamla testamentet, eit og samme år som Jesus har brukt, og jeg kan hugsa meg at Jesus har hukt, og han har sagt, hette det som sunnkje vi om. Nå for dette henta, nå er det at steineren som vi reka av blir hotna steiner. Det vil si, Jesus sværa dem og en hot som bunden i skriftene, så som her har skilt det. Og vi kunne fære atter og tjøk noen i Jóhannes Evangeliska og sutja til at Jesus har brukt dette året fyrr og sagt akkurat å øvota. Hvis vi hugsa om bryttløp i Kana, ta i mor Jesus kom til han og sier, kan du hjelpa dem? Du vinner oppe. Ta svære Jesus hetta, hva har vi til å gjøre? Tøyme munner ikke kommet inn. Det vil si, løtan ikke kommet inn. Til brødsøyner sier han hetta i Johannes 6, ta et herfra nian til leivsel høgtøyna, og der sier vi han kom til nian eisne, viste nu hvor det verst, og han sier, han svære i taimon, tøy munner ikke kommet inn, men tøy tikkar alltid i hånden. Det vil si, løtan var ikke enn. Og ta han så fer til leivsel høgtøyna, ta sier han hetta vi fjøltena, ta et rønt i han, og rønt i a ledja halt av han, ta stender hette man, der kunde det ikke, tøy med hansara var ikke kommet inn. Og nu kommer vi til kapittel 12, og nu tøymen kommet. Og han sier hetta i vers 24, jeg sier tikkon, fettler ikke kveitekottene, og gjør noe døyr, vi best til ena kottene, men døyr til ber ta nekvan avvokst. Det vil si, nu tøymen kommet til frelseverste. Jeg får løyva meg at lese eisne vers 33 til 44 i samme kapittel. Vi skal gjøre kjøttet av. Her sutja vi hjørstene til falskene. Og vånande det øvelse vi hjørstene til okkon. Vi som bådskap noen. Men her atter profetår og gamla testamentet kommer inn i myndene hva man ser henter vi blindlaga tarra. Det stender vers 23 til 4. Men ta at han gjørt så mange tekin for egen tarra, troet det ikke av han. For at året Isaias profet skulle genge ut til som han sagt, Herre, hvor troet du som han hørte av okkon, og for hver var armor Herrens oppenberaver. Tøy kunde det ikke trykva, til Isaias hever oppatt sagt, han er blind eiut Herra og gjørst hjertet Herra harst, så det skulle ikke sutja vi egen og skilja vi hjertan og venda vi, så jeg kunne grøtt hei. Hette enden i Isaias 6, hette vers 9 og 20, og helt fra Isaias 8 og opp til Isaias 5 har vi sett at Jesus, eller God, stender vi åpne armen til tjoen og Israel og sier, kom, la dere tale sammen om rett. Og de sier nei, nei og nei. Selv om han har prekva at han Herren. Og Aftaná til at kommer henda utsøknen at nu er gjørst og tarra herda. Og heter akkurat samme støva som hese falskene har vært i, og vi vet at urslutet verer at Herren Jesus Kristus vil krossfester. Vers 41 til 44 forteller om hvor Isaias taler hette til å bindre hette sammen. Han sier, hette sier Isaias, tog han sa dård hansara og taler om han. Og atter av vers da man husker at Isaias 6, som vi siterer, byrjar vi at Isaias ser Herren god i tempelen. Ser Herren god herskerarna i tempelen. Og han ser seg sjølvan som avregnan, som overdian. Og han vil rensa over. Og så var han senter. Og så kommer hese profetåren i Aftaná at gjørstene hert. Vers 42 og Jóhannes 12 sier hetta, ta var mennesker som tror av han. Det vil si at det var de som tror. Eisen av raharnon, men det kjentes ikke vidt tog de øtteis farisierna og ville sleppa fra kord ut ur synagogene. Tar elska om heier fra menneskjon enn heier fra gode. Men Jesus røpte, han utrur av meg, tror ikke av meg, men av han og sendte meg. Avverst og pura vittlest og hoksa, det var mennesker som tror av han, eisen av raharnon,
men det tørte ikke at kjennes vitta, til det var bengne for å blækar ut ur synagogene. Mynten som vi er given og Jesaja 6 just at Jesajas ser Herran, herskeren i tempelen, huset Guds. Og hvis en eka kunne samaluknas vi hus Guds omfram tempelet av døven fariseerna, ja, så var det synagogan. Det vil ikke kjennes vi herreskerana, til det var bengne for å blækar ut ur huset herreskerana. Så absurd som det kunne være, tog at her elsker og heier fra menneskene mer enn heier fra gode. Så er det eisen i det, ikke er brøtt av hæsson. Lidselen til å skilje mittelen et åpe hjärsta og et lukka hjärsta er trygg og vantrygg. Trygg og vantrygg. Trygg var vi tog som vi leser i skriftene, eller har vi et vantrygg hjärsta til det som vi leser i skriftene. Søvan om Lazarus er en underfull mynd på frelsene at Gud har stretchet seg vujar enn det som er vånleis. Tu som er vånleiser hever enn av vån. Tu som at veren og mennesker kan skal si her er ingen vån for handa personen. Han ser Herren Jesus Kristus og te ser Herren Jesus Kristus som ein som han kan dreie ut ur dødgen og sette av kletten vi trygg. Vi løvner til Marie, her sutja vi at han er verter at tilbya. Her sutja vi troar løv at han vil ha alt fra okkon. Og han vil gjerne vinne etter hjertet, så vi gjør det alt frivillig. Selv om vi kanskje standa ensamme, selv om vi kanskje være spottet i at heimen utan om åkken, så hverandre kvinnan er mynd på at hon skilte, og hun skilte da vi har lust etter hva år Gud sier. Og henda søster søvan, Palma sunnudager, og minner meg av at Jesus Kristus var ikke bare noen firemynd. Han var ikke bare noen profeter, han var ikke bare en god maver, men han var sånne Guds. Og det som stender i skriftene for å hente, til han helter årsøk. Han fer ein det å komme atter, og tega okkon av å være heima til honom. Lukka meg ikke gus utrolig til Jóhannes, så det er en underfull sannleggje at Herren innskjer at utløse det som han vil love okkon i skriftene, og han innskjer at tega okkon av å være heima til honom ein det fullkommen, sammen med honom i alle ræver. Må Herren sikna til, og må Herren sikna årsøk til tøyn, og vånande les året vi trygg. Ikke vi vantrygg, men vi trygg. Tøy at han hatt er hjertablett og ikke hardt. Må Herren signa henda dagen til okkon. Amen. Lad dere synge kåre tøyna dår to offreie sammen, og synge endelig vi her som tider støtt, han er nummer 100, eller det er nummer 138. Tøyna dår to offreie. Du lats lumen og
løtan kommet et enda her, og skal takka Ingvard for året og talene, og østen skal jeg takka tikkun som har sittet hjemme i hus, og lusta at vi færre at senda attor herne ur Ebenezer på en løs mikekveld til klokkan 8, og ta vi da Klemmet Eliasen ur Lorvik, som kommer til å tale til dere, og MC Restorff kommer til å synge. Jeg har en lysing, og det i samband vi at utvarp følger 17. parten i dag klokkan 16 for at senda fra Evangeliska funden som var i Betesta ur Klaksvik. Så det klokkan 16 og i utvarp følger vi det. Arjen, Johanna og Susanna kom og løy, og til sista sannsyn skulle vi bia sammen. Feier, vi takkar der fire. Ja, vi kunne komme sammen og hente noe. Til Jøgne Milon, som til nå finner givet opp møvlaga til at være sammen og mårtøyt. Og minnast, hese store vers som til gjørst for jokken gå og feir. Sikna hese tøyene som vi færre hava framme for jokken. Led okken kvøri ser her som vi og kunne minnast enda dagen, palmasonnedagen. Og så østene høyle dagene som kommer nå, skurshøste, lenga frutjade og fyrsta påskade gå feir som hever så av medaljen ekva tøya for jokk. Tøyet hetta vær, tøyen vi minnast, hver tog av okken, og en evig frelse. Vi ber om at du vil sikna sunnudagsskolen som vi nå Aftaná, vi tog vi, og let tunna sikning være iver okken øtlån. Vi tog noen tøyra bæra navnet. Amen. Til seina synja vi sannsyn nummer 311, Jesus takk der fire frelse og fullkomna fri. Nummer 311. Jesus takk der fire frelse og fullkomna fri. Så
Nu var vi etter her i sundagsskolen, og hjertelig velkommen. Vi håper at det er lykka spent ut det, og synes jeg lykka vel vi, som det gjør det seneste sundag. Vi hørte det gå nesten i helt til Ebenezer. Og i det, så har vi finnet Hanne og Monika vi okkon. Og tid har vi okkurst. Hva er det for noe? Vi tar alltid grønner vi, ikke det? Her var det, ja. Nei, det er ikke alltid. Hvor har vi grønner vi det? Palma sunnudager, ja. Hva gjør det Palma sunnudager? Det er Jesus, han kom rujande, og så lødde følgene palmar. Vi vet at lakken, vi tar vanga palmar. Vi vet at lakken lett akkurat grønner. Ikke hvordan følgene lødde deg for Jesus, det er lødde akkurat som her. Så Jesus kom rujande her. Altså, hvert det og Jesus får ur Jericho og skulle mot Jerusalem? Ja, så kom han rujande, så søtte deg. Hvordan var det de søtte? Og så Anna, nu kommer kongren. Så lødde deg grønner. Så vi vet at lakken lett akkurat grønner, skal? Ja, kom. Ja. Det er ikke Anna. Klærne. Det er klæje, vi tar klæje. Ja, det eiste klæje vi? Ja, vi tar ikke også klæje. Hei, løtte det. Hei, løtte det, og så skulle han genge etter det. Ruja av en asna. Ja, men så ble han ikke skiten. Kanskje det var det ronot sort her. Så vi tar ikke okkara. Oi. Så var det Palma sunnudag. Vita det kvært at han har vidt av sunnje, så for Edna komma, og hun får fortelle oss en søve om akkurat Palma sunnudag. Det var godt. Det var godt, ja. Så nu vet jeg det langt hva du søver for handle om, og jeg var se sintre av hva hun får snikke oss om. Men Arne fra Sintja, jeg halte visst fra spritt oss. Ja. Halte ikke det? Jo. Vi tar spritt her. Så jeg gjør det med spritt. Vel inn. Vita det kvært, i det, så er det første dæveren her, og man ikke har funnet noen nødvendig smitte. Hva så ut? Så det er ordentlig godt. Og det er alltid jeg kommer av tog at vi passer så øyelig vel på. Ja, vi stander oss lengt vekk. Ja, vi stander øyelig lengt vekk fra kornøren. Men tid stander nok sånn der. Ja. Hvor gjør det det? Men tid vi vidt bygg var sammen. Bygg det samme? Ja. Vi klemmer gång upp kvarskvöld. Så ta er det lov. Ja, det er godt. Fönn ska vi synja? Vi får börja vi en sanje som man skal gjøre tekk. Ja. Så alltid som er akkurat vakna og som sitter i sofene, de må opp av standa, til nå får jeg synja om jeg var en fyrvalder. Och till gott rista armarna nu med en kvar. Yes. Ger förspel och allt det där. Så snart vi ordentligt höjd och klar. Vi skulle ha flå nästan. För flå. Ja. Jeg var bedre til at jeg tenkte at hva sier det strekk ikke øyelig godt. Jeg er vant, men det er ikke øyelig. Jeg sa at du er vant til det. Ja, nå er det bedre. Ja. Tjekk det godt til dere der hjemme. Jeg håper det. Men vi får bli bedre og bedre til det. Sanger som vi fra Sintje det, er i større mån sanger som tidbøtten har yngst.
Vi har en Facebook-bølg av Facebook som heter Sunnudagsskolen i Ebenezer. Og her har vi imisk bøtt yngser sundagsskola-sanger. Og til tar sanger som vi synger i det. Og nå et annet innskje til jeg klatre. Jeg klatre opp av Hagsta tind. Ja. Hva er Hagsta tindren for, Jon? Slattatinder. Slattatinder, ja. Det det nemlig. Skal vi få klatre? Ja, vi klatrer. Ja. Men vi vet at det som vi får synge nå, det er oansett om vi klatrer høgt eller hver vi dere, så er God alltid her. Yes. Han er alltid vi. Han alla stenen Ja. her. Som vi Jonas, man kan ikke røyme undan gode. Han finner dere oansett hver. Kåre. Køyra og flikva. Køyre, flikve rundt alla vei. Køyre, flikve rundt alla vei. Så tog god tog alt du her. Han alla stedene. Ja. Orda tiva, men jeg halte til at man er snakk inne. Man beveger slett ikke snakk som man blir. Nei, ja. Orda, ha? Det ordentlig godt. Ja. Fink tid eisne orda posten fram her heima. Ja, jeg ble lysunderheit. Nå færer vi å synge en helt annan sang. Som er, ha? Ja. Dette her er en sanger som sier Jesus kom inn i mitt hjerte, Jesus. Kom inn i det, hva skyndes det, kom inn i mitt hjerte, Jesus. Ja? Hesa bønna kunne vi øll bia. Hesa bønna kunne vi øll bia, og at en bønn som vi kunne bia, tog at Jesus, han døg for akkurat synder. Av Golgata kross, som akkurat han tøyen som vi minnes nå, av påsk. Og Palma sunnudager, da Jesus kom inn til Jerusalem, da sørste vikan, og han døg. Skal vi fra synja? Ja. Jeg hukte sundagsskolen til tid for her senast.
ta gjør det du et eller annet vi er bønhus. Ja. Ja, skal du vise hvordan man gjør det? Skal vi sette en bønnerhus? Jeg minnes tid her hjemme. At i Meland gjør det øysene bønnerhus. Det er akkurat som vi ordentlig får hos av noen. Men annars kan man alltid be helt god. Hver man er, om man stender eller sitter, om man ikke klarer å ha ventene sammen, så kan man også be helt god. Det heter en god hjelp. Vi gjør gulvet, så gjør vi til veggene, tætje, skorstøynen og snøytjøkken og hendene for hjertet. God, takk for at vi kunne være sammen her på sunnudagsskolen. Takk for at du har alle stedene nær. Takk for at du sendte Jesus og han døde for okra synder som vi får minnes nå om påsken her. Takk for at han ville gjøre det for oss, og vi kunne trykke han og be han kom inn i okra hjerte. Sikne enda sundagsskolen til navn. Amen. Amen. Ja. Og her så sundagsskolen er, det som er veldig fyrr, her kan man suttja hvis man fyrer YouTube og skriva Evangeliska Røddin, skriva det er synder ringt å skriva, men hvis man skriver Evangeliska Røddin, så finner man sundagsskolen. Ok. Det som er veldig fyrr. Så det er nok så smart. Hvis det er noen sjanger som man går til å huske seg først om etter, et eller annet søve, så ser man det inn her. Nå får vi at Sintja, han tveitte alle mine synder atrumbæk. Ja. Så bøtt, nå må det opp at standa, ena fra trett, og nå skal vi gjøre tekk. Vi skal til å grave. Ja. Er dere klare? Er Kari klare? Ja. Kari klare? Yes. Ok, vi kommer bare begynne. Ja. Her har vi en armhalsrom. Leka så vi klarer. Han tvatte atlar synder munar rator om bæ. Oi, longur han der ser, oi, longur han der ser. Han tvatte atlar synder munar rator om bæ. Oi, longur han der ser. Som østur fra vestre der fjert fra mer. Der fjert fra mer. Der fjert fra mer. Som østur fra vestre der fjert fra mer. Oi, longur han der ser. Du har vi hørt hos ikke mer. Det er Jaha. flere sjanser her. Ja. Ja, kan det være neste? Nå er det ikke sanger. Nei. Ja, Nå det er en det sang. funker der. Ja. Nå er det en ordentlig sang. Yes. Det er nek som har fyllt. Det er nek som har fyllt. Ja. Og vi har en agent som er her ute som har fyllt. Hvordan er det, Ron? Monica, Hun heter Monica. Og hvordan er Monica blevet? Nutjo, Hun er blevet 90 år. Men vi har sagt i Monica homa boja vi har fått gava inntil tid ødelbøttene koma. Ja. Ta vi en veldig sundagsskole ta en av dagen ta vi møtes atten i under. Og ta må vi ha en større kassa enn henda gavkassan. Skal du visa? Ta man til vi for kanskje ha 2 eller 3 eller så. Det er nesten en ordentlig Ødelbøttene føringardagsfest. kommer velge seg. Ja, vi har føringardagsfest. Ja. Her vi Så stort. det har vært så nekbøtt som har føringar Yes. der. Og skal vi få hitje etter Ja. hvor andre har føringar der? Ja. Her er Isabella, hun er blevet 20 år. Og så var det Monica, som er blevet 90. Og så er det Liva, som er blevet 6 år. Så. Det er det som kommer her. Ja. Ja. Og Hans Emil er blevet 4 år. Og Hans Emil er faktisk badgen til Isabella. Ja. Ja. Og så har vi Heiron, hun er blevet 2. Og så har vi Olivia, som er blevet 6 år. Skål for sin kjeft tøymon. Ja. Og jeg har alltid tid som har føringar der. Til må stille at det går opp nå. Ordentlig stolt. Fram i sjåvarspe, så vi kan synge ordentlig harsfyrdigon. Og öll hindebøttene og de voksne, de må stemme og gjøre heimann. Ja. Er de klar? Herstalige til lukko. Ja. Synes jeg vi fikk her resten. Til lukko, at barn er så glad. Og vi kunne færden og henda sunnudag. At god tikk og sygne og tætje og i hånd. Til lukko, til jent og drong. Til
klappa. Yes. Hjertelig at lukke alt hit. Og vi til sundagsskolen innskjer at dere hjertelig at lukke og herrens rygesikning til tikkene og familietikkere. Så nå færer vi å synge en av rett. Og til min god så store og så sterker og ikke minst Hvordan sier vi større? Er det så? Større. Ja. Ja. Større. Og stersker og goer. Yes. Han bare goer og goer. Og goer. Min Gud så stor, så sterker og goer, der han ikke som han ikke kan. Min Gud så stor, så sterker og goer, der han ikke som han ikke kan. Han vår skap for fjottet kvante, han vil oss fjottet når atler. Min Gud så stor, så sterker og goer, der han ikke som han ikke kan. Yeah. Nå har vi ikke synge mer. Er det rett? Nå har vi synge... Nei, Og møy. Ja, vi synger mer. Ja. Nå får jeg synge tikk-tikk-takk. Hendene skjer man, og så spiller vi den pinnen som tikkar. Vi klarer ikke, minnes tid, jeg sier, vi klarer ikke å tikke alle min rundt. Så snart. Många klarer ikke så. Hva skal til love til han? Tikke. Akkurat som klokkan for alle min rundt. Etter man gjør så. Ja. Etter man gjør så. Jeg er nok så spent. Jeg så ikke dikk nysgjør hjemme. De kan prøve å finne på akkurat hvordan tid halda de best kan vise at pinnen av klokken flyts. Ok? Ja. Jeg følger det. Jeg vet ikke så. Hvis jeg sjå? Ja. Tikke, tikke, takk, tikke, tikke, takk, tikke, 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 takk. Ja, hver stund, minutt og sekund, Jesu jeg vækker i min vei, sier tikke, tikke, takk, tikke, tikke, takk, tikke, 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 takk. Ja, hver stund, minutt og sekund, Jesu jeg vækker i min vei. Og nå får jeg synge ferast vi Jesus. Nu det ungen som slipper å ferast akkurat for tøyene. Som med de skulle ferast til Ånorland, og som skulle være Gran Canaria. Ja. Som skulle ferast kanskje til Soria, vi ikke omsyna. Men ungen slipper å ferast nu. Vi tar det godt at vi kunne ferast ved Jesus og kvønte. Han vi okkon, vi ferast vi honom kvønte. Alltid, han alla stedene nær. Og til den beste ferast vi. Det det. Det det. Han alltid vi okkara li. Vi stemmer. Ferast vi Jesus, ferast det det, og i hans vinarlag. Ferast vi Jesus, ferast vi Jesus med det. Ferast og løster, ferast og ødner, ferast det og i hans vinarlag. Ferast vi Jesus, ferast vi Jesus med det. Ja. Ja. Er du klar? Sint henne sangen? Nå får jeg ta en enskan sang. Og han I Can Be Happy. I can be happy. Ja, hvordan det vi ikke tekne? Du, Monica? Han? Du, det ordentlig vel. Vi tar sunn kjennom en flere. Ja. Så jeg og Monica, vi klarer ikke så snart. Du må spørre hva selv være tre versen, da vi skulle være gode viner. Ja. Ja, her gjør vi. Og varska, hvis det helt ensamheter hjemme, så kan man eisen vakka ensamheter som jeg gjør. Saktans vakka sjálfur. Og hvis man sammen med Jankron, så kan man vakka lukka som Anna og Monica. I can be happy and you can be happy and that's the way it should be. I can be happy and you can be happy and that's the way it should be. Because
Så får jag pitcha hos Røddin. Ja. Bitcha kosrutje. Ja. Okej, är det vi som säger ropar vi till drunchnar? Eller hur ser det? Det är gott. Hur blir det vara? Ja, det tid droppa av dranger och vi droppa gentar. Funsle. Okej. Så? Vit. Dropper oil. Okej, ja. Kanske kvar hjälper långt som är här. Yes, här är neckvärs. Först är det druncher och så blir det pappa och mammor och rappar längre. Ja. Yes. Är ni klara hemma? Ja, vi bitcha från golven nu. Bitcha kosrutje, bitcha kosrutje, bitcha kosrutje era gör. Druncher kom ju hjälpe. Och gentar kommer hjälpa. Ja, bitcha kosrutje era gör. Bitcha kosrutje, bitcha kosrutje, bitcha kosrutje era gör. Ska pappa. Pappa kom ju hjälpe. Och mamma kommer hjälpa. Ja, bitcha kosrutje era gör. Så får vi till abba ner. Bitcha kosrutje, bitcha kosrutje, bitcha kosrutje era gör. Abba kom ju hjälpe. Mamma kommer hjälpa. Ja, bitcha kosrutje era gör. Så länge abba ner. Bitcha kosrutje, bitcha kosrutje, bitcha kosrutje era gör. Länge mer kom ju hjälpe. Och längre kommer hjälpa. Ja, bitcha kosrutje era gör. Ja. Och hatten är med akkurat det. Vi är ju öll vitla bitcha hos Røddin här gör. Ung som gammel. Nu färrar vi att synja är vi i Guds här. Og strøyes for sannleikan. Er du klar? Det vi i Guds herre, og strøy fyrir sannleikan. Det vi i Guds herre, god gjerne til en ratta kono. Jesus det inte vilja, om världen vi hoa vi. Jag vill lyda bärsta han som i största syr vann. Jag vill ströja för i sannolikan. Ja. Nu har vi ett ögnat rätt. Nu har vi den rätt. Arn Søvna? Nej. Jag vet inte också spänt att höra söv. Ja, kom. Nu färrar vi att höra söv. Vi får be äntligen komma. Vi får lugga runt akkurat att det är Ja. akkurat ting bort. Yes. Ja, så kan hon spritta och så till mig igen. Tack för det sungus väl. Vi så just att nästa sundag där. Yes, det är så deiligt att synja vet ikon. Och vi måste spritta en annan ner. Har vi papper? Har vi. Nå, du har papper vi. Det fick jag från Eli. Så här. Yes. Du må nästan spritta inte, annars tänker Ja. Det var ju Man ska också se väl om nu här som döv. Ja, tack för det. Välkommen Edna. tack. Så läs. Ja. Jag har mig fånda fast och med. Det är dejligt nämnt. Så läs. Och jag får läsa dig några söv och ur Jesu boken här, trofaste vänner. Lätt ju lukka Bibeln här. Och ja, och så skulle jag bruka hentan. Så att ja, vi tar Palma sunnudag. Och här som sövan börjar, jag hade vi för bara på en av vägen. Tacka först och så fram. Här är det böden spänt att släppa att sucha och komma närmare Jesus. Marskos och Sara, mamman och lilla Ester stod och boja och här efter att släppa att sucha Jesus. Underbøten boja og eisen sammen med mammon Tarra. Men lærosveinene hadde æt heimon. Der satt og stekka og satt og suttja tid ikke at Jesus er snakka gjerra. Han er altså ikke tog å få oss i bøten. Så fer vi til neste mynd. Her. Og det var ikke til at jeg atla og så de færre kjedd
gengande vidare. Nu har det steg jo boja så långt. Og de, ja, for de ikke kunne komme til Jesus og ta seg ved han. Og vi sutja Sara, hun er tåra kjolkan, hun klarer ikke halda seg. Nu ble hun sutja hett at tårene kommer fram. Og nästa mynden. Ta hendet ta gåa. Jesus, han mente akkurat noe øvått enn det som lærersvennen hadde sagt vi bøttene og foreldrene. De hørte Jesus sige vi lærersvennene her. Lete småbøttene komme til mun og foreta mun ikke. Ødelbøttene rundt og ivret til Jesus. Han tok dem i favn, han tok dem opp til sønn, lei hendte sønner av dem og velsigna i dem. Luttle Ester, hon slapp av sita og i favningen til Jesus. Og han smultes og kunde svare av kjolkan her som taren hadde rundet. Og han lei hånden av høver Marskosar. Bøttene tråka oss rundt om Jesus. De ødvilde de være så nær honom som gjørlet, men han sier til dem fra søvn, så Jesus hei gåa tog til bøttene. Og vi får bli av videre. Så nu var leie bedre, da det nu gikk av sted. Og Marskos han forfløytende av sted i grein i håndene, og Sara hon gonger glede ved sine mamma sine. Og hun teker i håndene og sier, mamma, jeg kunne huske meg å se Jesus kvønt det. Og mamman hon svarer henne, ja, men hver veit, sier mamman, kanskje Jesus kommer kjøtt igjen i tempelet. Og et som de, Marskos og Sara slå på oppliva, så prøvde å bli ja. Det var heita, som vi hentan sunnudag, som vi kallar Palma sunnudag, minnast, så en dagen hørte Marskos og Sara en av manna med å synja hos i Anna sanger. De skunda seg ut av vita hvor de sunko. Ta så til Jesus komme rujande etter vennen av en asna, og en ungkong klivja Jorsfile. De så folk breia klæje sunni av veien til hans her ruje etter. Drangene vatra av i polmagreinen og råpa og gentene strøtt opp blomster av veien og sunko. Her. Så ble jeg vidt her. Og ta Marskos og Sara, de klarer ikke halta seg. Kunne vi ikke slippe ved Jesus, spurte Marskos. Ja, kunne vi, sier Sara. Og pape Marskos han gjør det så polmagrein klara til hans her, og mamman hun hjelpte Sara ved å få noen blomster i en kurv, og så får hun hei oppi å feire Jesus, å heire han. Marskos veitra vi så innar polmagrein og råpa i, Hosianna, Davids sonur, Hosianna, Hosianna. Og Sara, hon strøtte blomster av veien, og sang eisen Hosianna, Hosianna. Og hetta var, var så nek folk, og hetta var som en skruvgånga, nesten som tar vi til å Olasøk, og alle folkene samla seg, ta en skruvgånga først og samla seg. Det var som en lang skruvgång, og det gledde Jesus å høre bøttene råpa og synja. Og jeg har hva lesa et vers, til at dette var noe som folkene her hadde finnet å vite en profetor som Zakarias. Nå får jeg lese et vers ur Bibelen, kanskje det større bøttene skilje dette bedre. Zakarias flere 100 år åren, ta visste han at dette for hent og hei sagt, lærte folkene om til å ta, gled til størlige døtter Sion, let høyrast fagna var råp, døtter Jerusalem, hikk, konkur tuin, kjemur til tuin, rattviser han, og fotlor av frelso, fatakur han, og rujer av esle, og av ungkon esels file. Og som vi
som Heine nevnte Janne, at hette her vi, og han og Øsne, om ta måten man heira Jesus senda på, det var som til en kong. Men som vi sier her av mentene, Jesus ikke akkurat i kongaklæven, han manglar kongakronene, og eslet det kanskje helt ikke så kongaligt, men det alt det gåa vi, at han måten som Jesus konger for okken på, til han viser hvordan han elskar okken, han hjelper i ødlån, og elskar jeg ødlån om seg, og det som han rønte at det er viktig at han lærte sine lærersvenner og rønte at sier vi der om at gjør det som være vi ånder som har vært vi tykken. Ja, og vi nå slipper de, Marskos og bøttene slipper å oppleve mer sammen med Jesus, så får vi da bli og gjøre. Og nå får jeg slippe vi Jesus inn i tempelet. At en dag inn til Marskos og Sara sammen vi ørenbøttene for igjen i tempelet ved Jesus og vi noen hansere. Men så hører det noe løgn ljå komme henne. Det var ikke ljå som vanlig høyrast i tempelen. Her hørtes ikke sanger, eller bøn fra folket, og ikke væreslig og stittelslig å ta. Men i stegen var en rævlig gengur å høre. Så de færre inn og så færre vi til neste syne her. Og nå sutja de hva gonger fire seg. Her bare en rikve av folket og djør og det som de gjør her faktisk ikke det som tempelgods var atla til. De stand der i en ro og leika og råpa og skulle selja djør og så faktisk så Jesus han må si vidt deg, men ta i deg suttja Jesus stand i horen så takna öll pura fria litt og så hukte deg på han og kjeppmennene gåst av råpa og selja og boja og etter hvert du nå for å hente. Jesus litt i hånden opp og så sier han bestemte vidt deg nå fer tid ut til Guds hus ikke atlet til hekta. Hus, God har sagt, hus må skal være et bønhus, men tid har gjørst det til et rånsmann av bøle. Her tar mer kjøk ute på at bare hukse om hvordan jeg klarer å få å selge og å få penger, enn å hukse om God og å lære om han. Ja, så her var ikke gjerne til dem, de rymte ut ur tempelen. Og så sa jeg neste syene, men de som ikke skulle rymme, det var bøttene, og andre folk sammen ved bøttene, de slupp å være verand til Jesus, og her kunne de være bare, og i huset gods og slappe av, Marskos og Sara og alle bøttene flokka oss rundt om han, og Jesus sier til dem fra søvn, og at lite baden slappa sitta av knæene til Jesus. Og det gikk sikkert ikke så langt, nå ble det, de var må, og baden slappa sovna i fengsen til Jesus. Så her var godt å være. Og så får vi videre. Og det som øyne, som vi sier Janne, at Jesus hjelpte alle stedene her som har vært. Øyne til sjuk og kom til Jesus. Vi sitter her, en dronker, han kommer, og han finner ikke ski i beina. Og han måtte ha hørt og komme haltant. Jesus la i hånden, og at han skadde beina og gjør det frukst. Dronkeren kastet i hørsene fra seg. Han pjødde der ikke mer, til nå kunne han bare genga, renna og hoppa en så over. Ja. Vi takker neste mynd. Og da kunne bøttene ikke halda seg, da det så alt det gode Jesus gjør det, og medan han var, dette da nye, bøttene var så glede, da det så at det sjuk og gjør det frusk,
Og så nu får de atra vatra vid Polmagreinen og synja hos I Anna sanger. De vaksne I vår rum, nøkker vaksen som stod utanfor tempelet, og ikke høtt ikke løtt oss nek ui Jesus, de kom og hukte inn og de gjeldte Jesus, du må få ødelse bøttene tida. Men, det for Jesus ikke, men Jesus ville ikke be bøttene tida. Tog honom domte så vel å høre det synja. Og så kom vi alltid dette var så sørste mynden, og nå det også blivet det mørkt kvöld, så jeg vet, og nå var det også tog at de som bo I tempelen nå får de at lette dittene atter, men de vinker her til Jesus og sier farvel, bye, og I rocken vi til har sagt vi suttjast. Det var til at de yngste sier, jeg suttja Jesus atter. Og alle vinn heimater, så sunk og marsk og så svara hos I Anna sang. Det som de hadde sunnet sammen, da Jesus kom røyande hos I Anna, Davids sønner. Velsigna vet han, og kommer I Herrens navne, hos I Anna, sunk de. Og så får jeg lese ur Bibelen til verset som var ur Jesus søvne. Det tog at Jesus, han sier nok at men Jesus kallar ta I bøttene vil komme til sønn. Jesus kallar ta til sønn og sier, lat henne små bøttene komme til sønn, og får ta man ikke. Tog rydde Guds høyre slukken til, at rydde Guds høyre til bøttene. Sannelig jeg sier til henne, den som ikke teker imot rydde Guds, en så bøttene, skal altså ikke komme inn I det. Og vi sunker gjerne, bytja Guds rydde, men så kan man huske hver så, eller hvert rydde Guds, og det sier Jesus øsne folkene og lærersvennene, at rydde Guds ikke så at det et sted som suttje, at jeg kan si, her nå kommer det, her kommer rydde Guds, eller her det. Nei, Jesus sier, at rydde Guds så nær, og at det innan ui tikkun, og innan ui okkun. Og Jesus sier alle stedene her som har vært, at rydde Guds kommet nær. Og ta hos jeg at hvis rydde Guds skal være ui mer, at så må jeg velge at Jesus, at han skal være konger ui munnen hjärsta. Og det håper jeg at vi alltid som hitja, alltbøttene og det vaksne, og at jeg velger at ui munnen hjärsta, at Palma sunnudag og alle dier, her synes jeg for Jesus, og velger at han skal være konger mun og konger tikkere. Ja. Og Jesus har lov okon. Jeg så glad at Jesus han lever, og det sørste han lover jeg, så er noen lærersveien. Jeg skal skunde meg å finne til verset. At det er Matteus 8:20, og det sørste verset i Matteus evangeliet. Okay, ja. Det har vi her. Ja, han sier, og jeg vi tikkun atlar dier, lyka til enda togjerene. Så selv om nekva brøytingar og hesa dierne, men vi behøver ikke kjøpe bensjen, til Jesus vi okko. Ja. Så for Elia komme enda for vi okko. Tusen takk for det, Edna. Til takk for søvna. Takk for tid som har
har hukt i det. Heine nevnte Jani at hvis man ikke at suttja sundagsskolen, gamle æra sundagsskoler, så kommer man fra YouTube, og det var ikke redan nett å finne, men man kan eisne fære heimasynda til Ebenezer, ebenezer.fo. Her er det oppslag som vi er lunch nå, som man kan komme på en nåda, ta breis til. Og i det, og i utvarpen, utvarførja, her vil et møte sendt ur Betesta i Klaksvik, klokkan 15. Nei, klokkan 16, klokkan 5 i det. Og her til et møte som er tidlig opp i Betesta i Klaksvik. Det var sendt i utvarpen klokkan 5 i det. Her kan man nesten lusta. Og så får vi ikke dikne gå om det, og vi håper vi om god vil og vid liva, så atler vi det her sundagsskole i neste vege. Men skulle vi bia. Herre, vi takkar deg for at vi kunne ha sundagsskole der, og takkar deg for at de som har hukt, til å sikna deg. Herre, vi ber herre at du måste sikna deg som og hjelpa dem som er sjuk. Vi ber herre at koronasmittan må bli nybart, herre, og vi ber herre at og takka deg for jeg håast omstående kanskje er som det øvrigt til åkken nå. Vi kunne be til tog, og vi kunne lyde til å se til. Vi ber for herre til noen trobarn som arbeider i London her som koronasmitten og eisen gjør om seg. Herre, vil du hjelpe til å gjøre til arbeidet, og vil du holde det trygg. Vi tog navn, amen. Så takkar vi for det.